Vi er en ungdomsbedrift som heter Pure Candles fra Årstad videregående skole. Vi legger lys på det med og uten duft i flere ulike farger og fasonger. Det er ingen tvil om at disse kroppsformene lysene er vakre å se på, selv om oppfatningen av hva en vakker kropp er selvfølgelig er helt individuell. Vår tanke er ved å velge å forme noe så tradisjonelt som et lys om til en menneskekropp. Det var å gi liv til noe som gjerne vanligvis blir satt på som bare en gjenstand, og også være med på kampen om å normalisere kvinnekroppen. Vi produserer ikke bare disse kvinnekroppene, vi har også roser og graverte kuler, så du kan se på disse bildene. Lysene våre skiller seg ut fra andre pyntegjenstander vi vanligvis har hjemme, og det kan bli brukt som både belysning og som en pyntegjenstand. Dere kan kontakte oss på mail og via vår Instagram-konto om det er noen spørsmål.